Hva syns du om filmen? Jeg er dypt preget av den. Det er en rystende, virkelighetsnær film. Men den etterlater også det inntrykk av at ingen film kan gjenfortelle det de opplevde. Den klarer å formidle det, at det drama vi med på i 72 minutter, det er så fryktelig at man får bare en ydmykere og respekt for den fortvilte ungdommen som faktisk måtte gjennomleve dette, og de som også ble drept og såret. Stillheten i salen etterpå sier jo litt. Var det en riktig film å lage, synes du? Det ville være mange meninger om. Om den kom for tidlig, og om den vinkelen han har valgt. Jeg mener det. Når jeg har sett den nå, så er jeg dypt preget. Jeg var på Utøya 21. juli. Jeg har levet med Utøya hver uke siden, og gjør det fortsatt. Men jeg mener at det er en måte å komme litt nærmere de som lever med tettest med minnene fra Utøya, de som er overlevende, de som har etterlatt etter de som døde, de som er såre, de som sliter. Vi kan komme litt nærmere. Men jeg minner altså på det, bare litt. Fordi det er ikke mulig å fullt ut forstå hvor grusomt det må ha vært. Vil du anbefale andre å se den filmen? Den er så annerledes fra alle andre filmer hvor du sier at den filmen bare må du se. Jeg tror ingen går og ser den for de tenker at i kveld skal vi få oss en kinoopplevelse. Men det er en måte å komme litt nærmere på vår samtid, og underteksten om at dette var 72 minutter som forandret oss for alltid, den er jo kontroversiell egentlig, fordi at spørsmålet er gjorde den det? I forrige uke var det en av de overlevende fra Utøya som jeg kjenner godt, som fikk en e-mail der det sto at det var synd Breivik bommet på han. Fra en meningsmotstander. Så ja, en påminnelse om at dette lever blant oss fortsatt. Se på den kritikken som også kom fra de som var overlevende og etterlatte. Og hvordan stiller du deg til de delte meningene her? Nei, det mener jeg har full respekt for, og det må det være i et vårt samfunn. En jeg har veldig stor respekt for i denne sammenhengen er Lisbeth, som leder støttegruppa. En mamma som opplevde å miste datteren sin, og hun formidler sitt syn at hun mener denne filmen var viktig, og det har jeg også stor respekt for. Har du pratet med de andre i AP-ledelsen etterpå nå? Jeg har sittet med Hadia og sett på den, og jeg tror vi er akkurat like sterkt beveget.